Okay. Da letter vi fra Haukåsen Sogndal flyplass, der det var et fantastisk oppmøte og servering både av lokale spesialiteter og lokale gründere og lokal musikk. Så hvis det blir slik på denne turen over hele landet, så kommer det til å bli en imponerende mønstring. Vi setter kursen nå mot Sogndal og innover forbi Hafslo og inn til Gaupne, og vi skal opp på Jostedalsbreen. Tut og kjør. Døra ikke ordentlig igjen. Hvilken det? Det din dør som ikke igjen, eller? Den igjen. Der. Der vi. Da kjører vi. Ja, ja, men jeg fikk igjen døra I hvert fall. Ja, det var litt av en stopp på Haukåsen flyplass, og vi beveger oss nå videre mot Sogndal og skal innover mot Jostedalsbreen. En som Kjell som driver med røyklaks I Lærdal, det veldig god røyklaks. Ja, da flyr vi inn mot Sogndal. Sogndal jo da et stort sentrum her inne med spesielt stort skolesentrum, og så har de jo et veldig godt fotballag. Og så har de da en veldig stor flott saftfabrikk, Lerum saftfabrikk. Og så har de og kjente folk som kommer herifra, som Tone Damli Åberge og Gjest Båsen, den gamle røveren, han var fra Sogndal. Født I 1791. Døde I 1849, og han ble arrestert noe sånt som 60 ganger. Men det en flott skoleby, masse ungdommer som bor her, og veldig fint friluftsliv I områdene rundt her. Det så vi jo akkurat på Haukåsen flyplass. Jeg skal da fly videre, og det blir vel nesten nordøst, mot første omgang, mot Hafslo, Solvorn. Da
Og kanskje innom det vesle fjellet Molden, der du har en vanvittig utsikt over fjorden som går inn til Skjolden og fjorden som går inn til Gaupene. Så skal vi følge inn mot Gaupene og opp til Jostedalsbreen. Ja, nå flyr vi over Hafslo og Solvåren, og da kan vi se over på andre siden av fjorden, så vil en se over på Urnes stavkirke, som mange mener er Norges eldste. Vi ser ikke den sånn veldig tydelig når vi på andre siden av fjorden, men den skal være for 1140. Og det jo ganske gammelt. Så ser vi ned til Solvåren, som også en vakker plass, der det ligger da det berømte Vallaker Hotel.
Der er Gaupene som jeg skal til, og der er Marifjøra. Her forbi Fjellmålen som ligger på Våre. Går det mot stedet til Gaupene inn til Sjøen og innover mot Aldal og Lærdal. Jeg har vært på fjellet der en gang. Det er en fin liten tur på et sinnssykt utsikt. Oppe her på høyre siden Molden. Og når vi da kommer over åsen her og forlater det lange flotte skianlegget på Hafslo og Molden, så kommer vi ned til fjorden igjen, og da kommer vi til en idyllisk liten stad som heter Marifjøra. Her ligger jo perlene på rekke og rad. Nå ser vi fjorden igjen her når vi kommer over haugen her og nærmer oss Gaupene. Da vil vi få Marifjøra på høyre hand. Og det er utrolig koselige Tørvis ski- og brehotell som ligger helt nede ved fjorden. Og det heter jo brehotell fordi at mange bor der når de da drar inn for Gaupene opp til Jostedalsbreen for å gå på ski blant annet. Og vi skal jo den vegen. Vi skal opp til Jostedalsbreen, og så skal vi ned igjen Briksdalen og ned mot Olden og Stryn.